Kristina, bare, hvor mange kinesere har du hatt besøk av siden juni? Ja, i hvert fall fire forskjellige besøk, ja. Det kommer folk hver uke? Ja, jeg har mistet tellingen denne uka, men jeg tror vi i hvert fall har to japanske medier denne uka her. Tyske toppbyråkrater. Det er flere også, jeg kommer ikke på alt i tida, men det er mellom to og seks internasjonale besøk i uka, i tillegg til veldig mange medier som ringer i dag etterpå, så skal jeg intervjue med BBC World, for eksempel. Så det handler ikke om meg, det handler selvfølgelig om Norge og norsk elbilpolitikk, som det er en utrolig stor interesse for å lære mer om. Hva er det de spør om? Nei, det er jo selvfølgelig hvordan i det huleste får dere dette til, langt der oppe i nord. Hva sier du da? Nei, da viser jeg dem en presentasjon og prøver å forklare hele greia da, og det er jo selvfølgelig den gode politikken vi har. Og så lurer de på hvordan kan vi få det til også, og da må jeg være ærlig at vi er jo veldig heldige i Norge som har høye bilavgifter da, og har mulighet til å gjøre dette, men det er også andre ting man kan gjøre for å sette fart på den utviklingen her også i andre land. Hvis du var Sverige eller Danmark nå, hva slags elbilpolitikk ville du lagd? Altså, jeg synes Sverige er godt i gang, da, for de kommer jo med et såkalt bonus-malus-system i avgiftssystemet sitt neste år. Så Sverige er jo liksom misunnelig, og jeg hører til og med at Sverige nå begynner å skryte av at de er best på elbil i Europa, eller i EU, for vi er ikke med i EU. Så at de er best på elbil i EU. Så det synes jeg er litt sånn festlig, men salget begynner virkelig å bevege seg i Sverige, og de er ambisjøse når det gjelder å bruke, altså de har jo bilindustri og har ikke hatt noen kjøpsavgifter og sånne ting, men planlegger nå et bonus-malus-system, og det er et utrolig godt eksempel på, for det er jo det, de fleste land har jo ikke bilavgifter som Norge, men du kan faktisk innføre et sånt system for å få fart på salget. Så Danmark, nei, og Sverige er jo godt i gang, og det skjer også en god del på ladeinfrastruktur der. Mens i Danmark da, som er litt sånn mer størselig, i Danmark har de jo nå jobbet lenge, altså de har jo kun en verdibasert avgift på bilene sine. Denne uka så ble det klart at danske politikere, danske regjeringer, ikke klarer å bli enige. De skulle nå komme med en ny avgiftsmodell. Nå klarer de ikke å bli enige, og nå begynner bilindustrien og Danmark å bli forbannet, for bilsalget har falt vanvittig, for forbrukerne venter jo på hva det nye som kommer. Og det er jo tegn på hvor opptatt forbrukerne er av disse tingene her. Så man kunne jo, Danmark er jo et av de få landene som har høye bilavgifter, og kunne gjort det samme som Norge. Begynne å avgiftsbelegge de bilene vi vil ha faset ut, og sette lavere avgifter på de bilene man ønsker å få inn. Hva med lokale insentiver? Lokale insentiver er utrolig viktige. Jeg vil bare undersøke at det er veldig viktig at disse bilene kan konkurrere på pris. Og det er det aller viktigste. I Norge er det jo høyere elbilsalg i alle våre fylker enn det er i Sverige og Danmark. Til og med i Finnmark så ligger markedsandelen opp på 5%, og de lokale fordelene er ikke veldig til stede der. Men når det er sagt, så er det utrolig mye høyere elbilsalg i de områdene hvor vi for eksempel har bompenger og ferger og sånne ting, som for eksempel Hordaland og Oslo-regionen. Så det lokale insentiver er viktig, men det må være et samspill og en pakke, og det er det som fungerer. Har du ønsket å ta på meg Finansdepartementet hatt et øyeblikk? Har du regnet på hva dette koster? Nei, jeg har ikke regnet på det, men det er andre som har regnet på det. Men jeg pleier alltid også å få det spørsmålet for så vidt fra utlandet, og da er det sånn, da kaller jeg det Norway's rich argument. For de bruker det med oljepengene og setter gjerne den sammenligningen. Og da må jeg prøve å forklare at ja, men Norge tar inn veldig mye avgifter på bil, mer enn egentlig de fleste andre land. Forskjellen er at vi har valgt å avgiftsbelegge de forurensende bilene mye, og ikke forurense den teknologien vi ønsker. Og sånn sett så er jo det mulig å hele tiden vri på, og så vil jeg også påpeke at den regjeringen vi har nå har jo faktisk redusert avgifter generelt på bil, og det er like stor
nedgang i inntektene fra det som det fra, fra at du ikke avgiftsbelegger elbiler. Men hvis andre land da skal på en måte komme i gang med dette, så blir det billigere nå enn det var da Norge startet, fordi at kostnadsdifferansen faller, akkurat som vi har sett på solenergi for eksempel. Ja, helt åpenbart. Og dere var inne på det i stad, hvor utrolig raskt dette har skjedd i Norge. Det kan jo skje enda raskere i andre land, for vi har klart å få til dette før teknologien moden, og før ladestasjonene kommer, og hvor fort kan det ikke da skje i andre land, hvis de tviker litt grann og hjelper litt til, også fra politisk side? Til slutt, nyttetransport, busser, lastebiler, ferger og så videre. Det, kommer det like fort? Det skjer veldig mye der nå, og det kjempespennende. Og der også skjer det veldig mye i Sverige spesielt, og også litt i Danmark. Det tror jeg absolutt også kan skje like fort. Det henger selvfølgelig litt bak, men nå det mye som skjer fra industriens side. Og vi ser også at på lokalt plan så det et ønske om å ta i bruk disse løsningene. Og dette et godt eksempel på hvor jeg tror de nordiske landene kan samarbeide mer. For det handler mye om å samarbeide, det å være først ute med å gjøre store bestillinger, sånn som Trondheim har gjort nå med de 40 elbussene. Det ganske krevende. Det ikke sånn at, og det har for eksempel Ruter utdypt, Ruter som kollektivtransportselskap i Oslo-regionen, at det var liksom, sto ikke klart med leverandører med elbusser der, sånn at det å samarbeide på, både når det gjelder innkjøp og utvikle teknologien, det tror jeg nordiske land kan gjøre. Felles mål, mer felles innkjøpspolitikk, eller altså tenkning rundt å bruke den innkjøpsmakten som ligger der? Er en god tanke. Absolutt, og at vi kan bli enda flinkere til å utveksle erfaringer og ha dialog på tvers. Vi har også tatt ansvar for det gjennom at vi arrangerer nordisk elbilkonferanse årlig, og nå igjen i februar, hvor vi også henter inn mange danske og finske og svenske foredragsholdere. Og det tror jeg så utrolig viktig at vi har en litt tettere dialog, for vi er litt flinke i Norden til å tenke mest på oss selv og hva vi får til selv. Takk skal du ha. Da skal du få godt ta imot neste kineser.